Hei, hvis du har lyst til å støtte meg, kan du bli med på Patreon. Hvis du har lyst til å se begge tekster samtidig, norsk og engelsk, kan du gå til nettsiden min. Der kan du velge bare norsk eller begge tekster. Der finner du også full transkripsjon. Tusen takk for at du ser på. Håper du liker videoen. Hei, hei. Så dette er en liten bok for vannmaling. Her har jeg fylt ut cirka halve boka. De siste sidene har ingenting på seg utenom litt tegninger. I denne boka så reiste kjæresten min og jeg til Spania. Her er første bilde. Dette er på flyturen til Spania. Her er et sete. Her er et sete. Der sitter det en person. Der sitter det en person. Og der står det en person lenger framme. Dit dro vi den 19. oktober 2024. Flyturen var veldig koselig. Dette er soverommet på hotellet. Der er det en seng. Her er det gardiner. Vinduet var bak her. Over sengen henger det et bilde. Der er det en lampe og nattbord. Så dette er soverommet. Soverommet var veldig fint. Dette er stua. Stue på hotellrommet. Her kan du se beina mine. Jeg hadde beina på bordet. Beina på bordet. Dette er kommoden foran eller under TV-en. Og her er TV-en. Dette var kvelden vi ankom i Spania. Og vi så på YouTube sammen. Som du ser, så var det også gardiner her. Og rett ut her, så var det en liten balkong. Her er et bilde av kjæresten min og jeg i stua. Så TV-en var den veien. Og nå snudde jeg og tok bildet den veien. Du kan se kjøkkenet i bakgrunnen. Kjæresten min har blå genser på seg. Jeg hadde lyseblå t-skjorte på meg.
Kjæresten min har briller på, og jeg har ikke briller på. Vi har begge brunt hår. I bakgrunnen kan du se 1, 2 bilder. Dette er soverommet igjen. I dette maleriet så malte jeg nærmere på sengen. Og her er det 1, 2, 3, 4, 5, 6 puter. Så dette er dyne. Dette er pute. Med oss på turen så tok vi med en bamse. Bamsen sitter og koser seg mellom putene. Ikke på, ikke foran, men mellom putene. Her er utsikten fra balkongen. Ut her går balkongen. Så når vi går ut her, så er dette utsikten. Der kan du se mange rom, mange hotellrom og solnedgang, også masse trær. Dette var badebassenget. Her kunne du ligge og sole deg, hvis du ønsker. Det var mange steder å ligge og sole seg rundt hele bassenget. Og i bassenget var det ganske varmt og behagelig vann. Her spiser vi frokost. Så å spise, dette er mat. Dette er drikke. Og det der er menyen. Så sammen så spiste vi frokost hver dag. Her er bildet av 2 av frokostene jeg spiste. Som du ser, så er det masse fargerik mat, både i små bokser, og ligger litt forskjellig mellom hverandre. Og i bakgrunnen så ser du drikke. Jeg drakk ofte vann. Vann og kaffe. Her ser du også mer mat. Mye forskjellig mat. Vann og kaffe. Dette er utestedet på hotellet. Hvis du husker dette området,
så er det her inne i området der. Så fra her så er hotellrommet vårt bak der. Så det her var et veldig fint område. Her mangler vi farger. Jeg har ikke malt ferdig fargene. Ingen av de neste bildene har farger. Så her er det mer mat, og her er det dessert. Her er det en type dessert og to andre. Dette er utsikten når vi skulle gå til butikken for å kjøpe mat. Du kan se et fjell i bakgrunnen. Her er butikken, og der kjører det en bil. Så en bil, og de kjørte fra venstre til høyre. Dette er også utsikten fra når man går ut hotellet, så kan vi gå bortover veien her. Så der er det samme fjellet i bakgrunnen. Så er det masse fine bygninger her. Bygninger her, også litt trær. Dette var utsikten fra oppe, hvor vi kan se ned på frokoststedet. Så her spiser vi frokost. Dette stedet, dette bordet, er det bordet. Så her kunne vi se ned på hvor det går an å spise. Dette var baren hvor man kan kjøpe drikke. Her var det også mye fine planter på siden. Og her kan man sitte og ta seg noe godt å drikke. Jeg limte også inn noen ting fra hotellet for å beholde som minne. Dette er samme stedet som baren. Baren var til venstre her. Så her kan vi se to stoler å sitte på. Et sted vi kan ligge og slappe av. To stoler til, en god del planter og andre ting. Så kunne man gå bortover her, og så er det et lite basseng bak her. Dette var på et museum. Så da var det mange forskjellige ting vi kunne se på her. Bortover hele her og her. Dessverre ble jeg ikke ferdig, så det er litt vanskelig å se hva man egentlig gjorde her. Og det var egentlig turen min til Spania. Her er også litt av museet, hvor det lå ting bortover her, og langs her. Så, tusen takk for at du ble med meg og så på Spania
turen. Har du noen favorittmalerier fra turen? Gjerne skriv i kommentarfeltet om det var noe du spesielt likte. Tusen takk.